Og da har dagen du har ventet på kommet. En ny episode av podcast. Sponsorer for året er barbershop.no og Pels Pels. Og da setter vi i gang episode med Skjeggmen podcast. Innhold reklame. Enkeltrekk som skiller unge fra meg. Jeg spør meg selv her om ånden er klær. Nå finnes skriker og natter kaller. Skjegg og bart etter Dovre faller. Velkommen til dagens episode. Jeg ser allerede at Morten begynner å få vondt i ræva. Noen har sittet i stolen min. Har noen sittet i stolen din? Ja. Sa Storebjørn. Ja. Nei, er det en liten konspirasjonsteori ute og går her, Morten? Ikke sove nå. Jeg tror dere kødder med meg. Nei, det er ingen som sitter i stolen din, Morten. Og hvorfor begynner du med dette her? Jo, det er det. Hæ? Ljuger du? Der. Takk. Ja, nå har du fått det til. Ja. Det ble jo besittet sist. Hæ? Den stolen der ble jo besittet sist. Ja, det var Daniel som satt i stolen, ja, selvfølgelig, i forrige episode. Det må du ta opp med han. Det hadde jeg glemt. Ja. Velkommen. I dag så skal vi ha om konspirasjonsteorier. Det var derfor jeg spurte litt om konspirasjon, om du trodde vi hadde det mot deg, Morten. Velkommen. Vi har jo ikke vært samlet sammen, her i dag, sammen på veldig lenge. Så det kan, jeg tror de strikes alle her er riktig. Hvis ikke så blir det en ekstra streik på meg. Men vi kan jo ta dagens streik opp da til ring. Og da er det på tide med dagens oppdatering av hvor mange streiker har du fått? Bling! Fifi. Jeg kan starte med meg selv. Daniel har 20 streiks. 20? 20 streiks. Fy. Jeg fikk en forrige gang. Martin, du har 6 streiker. Jeg husker godt at du fikk en streik helt på slutten av forrige episode. Ja. Hvor vi var samlet. Ja. Husker du hva det var, eller? Nei, men du sa, faen. Ja. Det husker jeg du sa. Ja, høres det som meg, da. Ja, du kan se det på YouTube. Ja. Ove, hei på deg. Hei på deg. Du har 6 strikes. Nei. Likt fra forrige gang. Oi. Du fikk ikke noen streik forrige episode, du. Nei, det var det jeg mente. Men jeg hadde jo... Du hadde 6 striker da. Vi lå jo likt. På forrige episode også? Nei. Og så fikk han en streik? Nei. Jeg elsker at det skal bli krangling på dette her. Ja, ja, ja. Perfekt. Morten, du har 7 streiker. Nei, beklager, 9. Du hadde 7 forrige gang. Så har du nå. Konspirasjon. 9. Konspirasjon. Konspirasjon. Ja, det var dagens streikoppdatering. Tusen takk. Jeg har da tellinga på mitt vakre ark. Vi dopper videre. Det blir nesten streik på deg, Morten. Vi får se. Neste på min liste er What's New Pussycat. Og her kommer jinglen til What's New Pussycat. For det bra, Morten. What's New Pussycat? Whoa, whoa, whoa. What's New Pussycat? Whoa, whoa, whoa. Jeg kan godt starte i dag, hvis dere ønsker det. Nei, men den skal jeg fortelle neste gang. Jeg har begynt å bruke... Vi har flyttet opp til soverommet vårt. Oh. Så jeg og Jana har fått vårt eget soverom igjen. Vi sover jo ikke i stua lenger. Nå har vi vårt eget soverom. Alle lurer vel på om dere har... Innvia? Mm. Det har vi. Ja. Gunn. Slapp å gjøre det i podcaststudio. Ja. Før vi flyttet ned, så var jeg ivrig bruker av en søvnapp som heter Sleep Cycle. Den registrerer søvnen min utifra klokka, hvor høy puls, hvor lav puls, sovepuls, bla bla bla. Han tar opp lyder også. Oh. Hvis du snorker og skal sånne du ting. Spille av noe nå? Nå skal jeg spille av. Dette var i dag morges, klokken 06.30, da lå jeg og sov. Så dette her er min vakre kone, som da akkurat er på vei ut av sengen. Skal vi høre klippet? Ja.
Nei, her, her, nå. Bra. Sånn. Der. Oi. Skal vi prøve en gang til? Ja. Strike. Nei, det ikke strike. Hør nå. Oi, oi, oi. Var det deg? Nei, dette min kone. Oi, ja, ja. Har du spurt henne om det greit? Nei. Altså på landsdekkende radio. Altså, dette her er jo skilsmiss. Altså, du er gær. Vent, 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 vent. I'm not worthy. Det her er veldig sånn marriage ending. Ja, det var bra, ass. Det var en bra fiss. Ja, absolutt. Det var en bra morgenfiss. Det var ingen, ingen som gjettet han først. Nei. En gang til. Ja. Tenk at det sitter fire voksne menn og ler seg i hjert. Du, sender du den til meg? Jeg må ha en sånn der meldingslyd. Trump er gøy. Ja, det er artig. Veldig gøy. Så, ja, Sleep Cycle, ikke spons, men skulle ønske det var sponset, for dette her er kjempemorsomt. Martin, hva snu på sikkert? Nei, akkurat nå er det vanskelig for meg å toppe dette her, ass. Men... Jeg har spilt FIFA 22. Ja, oi, 22. Ja, når jeg kjøpte sånn pre-drit, jeg fant så dyrt at det hjelp, men jeg hadde lyst til å spille det nå. Fordi datoen i dag er jo ikke den datoen som folk har sikkert spilt i flere måneder, når du hører det her. Oi, jeg aner uker. Ikke, jeg har ikke peiling på dette. Samme 22 er 22, det er snart 22. 22 er 22. Og så hadde jeg jo kjøpt en pizza, som jeg hadde tenkt å fortære før jeg dro hit i dag. Ja. Rakk ikke det. Nei. Så jeg har spilt FIFA 22, og ikke spist pizza. Oi, oi. Ikke på hele uka? Jo, det har jeg jo. Men jo, men ja, det har jeg. Jeg har jo det. Nå farer du litt med løgn, Martin. For, fordi i det du kom inn i studio her i dag, ja, så sa du veldig stolt: jeg har begynt å spille lastebil. Lastebil, ja, jeg har begynt å kjøre lastebilsimulator også. på raseriggen din. Ja da, det, men det går det, skjønner du. Da kan du spise pizza mens du kjører. Ja, ja, ja. Jeg driver og skal utvikle et bord også, for jeg må ha et sted å sette ølen og pizzastykket, obviously. Så det skal jeg utvikle, og det går faktisk an å spise, for det er vanskelig når du kjører drifting og rallycross og sånn og spise samtidig. Men når du kjører lastebil på motorveien, da kan du drekke øl og spise og snuse snus og bare kose deg. Jeg ser jo det på de polske lastebilsjåførene. Ja, ja. Eurotruck Simulator 2 anbefales. Eurotruck Simulator 2. 2? Anbefales. Oi, oi, oi. Yes. Hva skjer med enerne? Jeg har ikke prøvd. Ok. Nei. Ikke rett på toeren. As always. Jeg har ikke knapt på deg, veldig bra. Gikk inn tørt. Takk for meg. Ove, what's new? Pussycat. Jeg har vært sørafer i 14 dager nå, tror jeg. Og vi har jo holdt på å bygd. Ja. Nei, vi har holdt på å rive. Hele tiden, frem til hver uke en gang. Men hva er det du river? River Rolf. Krasjer internett. Han bare river ting overalt. Fragleberget. Ja, ja. Doserne. Referanse til de som har følt med litt på sosiale medier. Vær så god, Ove. Nei, du må fortelle mer. Nei, du avbryter hele tiden. Nei. Nei, altså, på lørdag så bært vi inn da 3,5 tonn med flytesparkel. Ja! For to rom. Bærte inn flytesparkel. Ja, så vi har sparklet golf. Ja. Ble det bra? Var det noen som rant ut hos det? Ja, det gjorde det også. Ja. Men det fikk vi tettet etter hvert. Good. Og så ble det ikke helt bra, men vi må bare sparke litt grann etterpå. Ja, skal du ikke ha noen fliser eller noe gulv eller noe dritt oppå der da? Det skal la meg ha oppå der. Ikke sant. Men altså, det er, for å si det sånn, det var 9 centimeter skjevt gulv. Ja. Det er kun... 9 centimeter skjevt gulv. Det er kun et par plasser der det er litt grann... bulk i golvet nå. Bulk. Ja, ja. Bulk, faktisk. Jeg tror det blir bra. Ja. Mm. 9 centimeter, når jeg hører det ordet, så tenker jeg på gjennomsnittslengden inne i studio her, ja, hos gutta. Jeg trodde du tenkte på din egen, ja. Så du drar den opp? Ja, for det er en som har sånn 2, og så er det en som har 25. Det som er så fint med gjennomsnitt, for det høres ikke så gærent ut. Ja, men historien i den podcasten her har vi fortalt at vi klarer ikke gjennomsnittsregning. Nei, det er sant. Morten? Ja? Hva sier du?
Jeg har vært i 40-årslag, og det var egentlig det beste jeg har vært med på av fest og moro. Oi. Du har spammet Instagram og Snapchat til tusen. Ja, for det var sånn konkurranse, skjønner du. Var det det? Ja, så vi kunne vinne. Nei, jeg vant ikke. Jeg prøvde ganske mye rart. Jeg fikk til og med min bedre halvdel til å kle av seg litt. Men vi vant ikke for det. Oi. Oi, altså. Ja. Nei, men det var dritkult. Det var i Åndalsnes da. Så vi var oppe på gondolen og spiste. Det var to dager. Så fest og moro. Mange bra opplevelser, mye god mat. Og det var det. Drakk du alkohol, eller? Ja, litt grann. Ja. Og alt påspandert. Ja, det er oi! Helt sjukt. Fribar? Ja. Oi, fy faen. To dager. Au! Ja. Au! Du skjønner hvorfor jeg sier au. Ja. Økonomisk, eller? Nei. Det også. Det er wow. Men au! Ja. Ja. Så har du gått nå? Ja, jeg har det kjempe. Ja, ok. Var turen med hjem lang, eller? Den var lang, ja. Ja. Mm. Kjørte du? Jeg kjørte. Mm. Toeren? Ja, nei, ikke eneren. Ok. Det er en halv... Hva heter... Nei, eneren. Ja, eller nulleren da, kan man si. Jeg kjørte jo, for faen. Ok! Ok. Hva fuck skjer? Konspirasjon. Er ikke sant? Jeg har sett på noen musikk, jeg må heise stolen. Nei, vi skal over her. Vi skal i dag snakke om konspirasjonsteorier, og jeg og Morten er vel de eneste som har forberedt oss, egentlig, sånn sett. Så dere har konspirert mot oss? Vi har hatt en konspirasjon mot dere. Ja. Heter det det? Ja. Jeg tror det. Ja. Morten, du har jo noen morsomme... Eller du kan få lov til å starte, eller skal jeg si litt sånn der... Ja, det kan du godt gjøre. Du er jo programleder. Jeg er programleder. Det er viktig før vi starter på konspirasjonsteorier. Det er veldig viktig med kildekritikk når vi holder på med konspirasjonsteorier. Det er som regel det som er den store fallgruven til at det blir en konspirasjon. Og en konspirasjon er en virkelig påvist sammensvergelse, mens konspirasjonsteori i beste fall er en hypotese som ikke er bevist. Så det er forskjellen da på en konspirasjon og en konspirasjonsteori. Ofte innebærer den anklage mot grupper eller personer som man ikke liker, som jøder, frimurer, muslimer eller George Soros. Dette er tatt rett ut fra Wikipedia. Oi. Okay. Aner ikke hvem George Soros er. Det er jo kongen av konspirasjoner. Er det det? Is it? Nei, vet ikke. nå kunne du, du lage en konspirasjon. Det hørte som du hadde grisepeiling. Ja. Jeg kan... Men trenger vi å gå med kilder? Vi kan si hva vi vil. Ja, vi! Ja, men jeg mener liksom bare hva som har forskjell og sånt. Og hvis du liksom hører at det er noen som konspirasjonsteorierer rundt deg. Det ble riktig ord. Vær kritisk. Men vi har jo noen kjente konspirasjonsteorier. Det er jo en egen podcast som tar for seg dette her. Konspirasjonsteoripodden, tror jeg de kaller seg. Mm. Så det er vel, hvis du er interessert i dette her, hør på den. Hør på oss først, og så hør på den. Ja. Jeg prøvde å høre på den på tur hit i dag. Men, nei, det gikk ikke. Og dårlig. Skjegg med en podcast. Nei, jeg greier jo ikke å konsentrere meg. Da. Nei. Og da er det verre. Fikk ikke med noen ting. Nei. Det er bra at du har lappen av å kjøre bil og ikke klarer å konsentrere deg. Kjente konspirasjonsteorier er CIA drepte Kennedy. Mm. Ja. Jeg gjorde ikke det. Ja, det er en konspirasjonsteori. Verden styres av en hemmelig elite. Illuminati? Ja. Og du er på samme side som meg. Eller det er flere. Ja, jeg er på samme side som meg. USA sto selv bak angrepet 9. september, 11. september kanskje. 9. da drev de og plotta, og så, så slo de meg igjennom. Det har noe med den der bygningen, hvordan den faller sammen, og at de har puttet noe dynamitt inn der og sånt. Det er vel ingen av oss som har tatt for oss den saken der i dag, så det er det vi vet om det. Bill Gates og vaksine, de sier at Bill Gates har laget korona for at han skal injisere, er det riktig ord? Ja, det er riktig. Ok. Mikrochip inn i mennesket, så Microsoft skal få kontroll på hele verden. Ja, men det var bra det var mikrochip og ikke det Microsoft 10, for det hater jeg. Hadde jeg fått det i meg, så hadde jeg blitt forbannet. Og noen mener også at vaksiner er til for at befolkningen skal reduseres, altså globalt.
Det er rare ting. Jorden er flat. Ja, men det er den jo. Mange som mener det. Det er en kul Netflix-film om Flat Earth. Jeg anbefaler også Facebook-siden Flat Earthers Worldwide, eller hva faen det heter. Altså, det er så gull, det. Det må dere inn og lese på. Jeg så nettopp en sånn artikkel om noen som hadde sett en YouTube-video for å liksom motbevise de Flat Earth-folka. De skulle liksom se en video da, for å liksom bevise at de tok feil. Og tror ikke de ble beinharde Flat Earthers selv da? Etter å ha sett YouTube, det er mange som ser YouTube, og så blir de sånn. Ja, men det er den Netflix-dokumentaren. Handler om akkurat dette her. Ja. Dere burde se den. Den er kjempemorsom. Husker du hva den heter, eller? Nei. Jeg skal finne ut. Ja, du, sjekk ut det. Det ble oppgaven din i dag. Og da handler jo, det er jo litt om, om det å være kildekritisk, som du sa. Og i går, faktisk, så jeg på nyhetene. Ja. Det her er ganske sykt. Oi. Den her har jeg ikke tatt med nå. Men russerne har jo finnet opp en måte for å få båtene til Norge til å, på GPS-en, være et annet sted. Så hvis båten til Norge kjører utenfor norske kysten, så ser det ut på GPS-en at den er på russisk farvann. Oi! Yes! Sånn at da har de beviser på at, åja, dere angriper oss. Så det er den nye krigføringen. Og det er mange sånne opp igjennom, men vi har bare ikke hørt det før nå da, at de hacker eller omgjør GPS-en. Ha! Det er jo ikke bra. Jeg skjønner ikke hvordan det, for det går jo på satellitt. Den der skjønner jeg ikke. Nei, men det er et av, for de hadde gjort det, men også har de finnet et bevis på at båten sto i land. De hadde sett det på kameraer, men på den GPS eller radaren så det ut som den gikk liksom et helt annet sted, men den sto på land. Vet du hva jeg hørte på radioen her om dagen, jeg også? Nei. Ra, ra, Rasputin, hvordan er den sangen der? Hvor kom det? Det er Bonnie M, egentlig, og så er det noen som har laget sånn teknoremix. Jeg vet godt, men hva har det med saken å gjøre? Det er Putin, da! Åja, Putin. Ja. Button. Det er kanadisk rett med ost og sånn, dritgodt, sier du. Men sånn konspirasjonsteorier. Putin? Ja. Det er jævlig mange som hører selv syke ut, men fy f... Haran, hvor mye sykt som skjer her i verden. Så, det er det. Ikke sant? Du kan få lov til å starte. Du har vel en om The New Order. Åja, vi skulle helt inn dit. Behind the Curve heter dokumentaren. Tusen takk. Der sa du det. Bra, ja, hvem er det du snakker om da? Jeg snakker om Illuminati. Illuminati, du har fordypet deg i, ja, litt, Illuminati. Da sa jeg at jeg hadde lest litt lett på den Illuminati, men jeg kan jo litt grann om det. Ja. Og det er jo på en måte verdenseliten. Jeg skulle jo tatt starten da på... Det var jo en som ikke kom med i noen frimurgreier, for det var for dyrt å bli med. Så han lagde sin egen liten gjeng da, som var Illuminati. Ja. Jeg tror det var den da, hvis det ikke var noe annet. Det kalles også New World Order. Ja, men da er ikke den samme, Daniel. Da må, okay. Tror jeg du må ta den. Nei, jeg har bare det at verden styrer seg en hemmelig elite. New World Order. Ja, det er jo ikke Illuminati. Styrt av en autoritær global regjering. Ja. Men det er spørsmålet. Fortell. Ja, og spørsmålet er da, er det Illuminati som da liksom er veldig autoritære høyt der oppe som styrer det? Er det frimurerne som styrer det hele verden? Er det jødene som styrer hele verden? Ja. Og så er det også en teori om at The New Order er hamskiftende reptiler. I shit you not! Så New Order er altså en samlebegrep på alle de grupperingene? Ja. Det er bare liksom at det finnes en elite da, som styrer? Ja. Ja. For til og med på dollarsedderen så er jo det Illuminati-symbolet, det er jo den pyramiden med øyet oppå. Nå... Jeg er jo frimurer. Det er et frimurersk symbol. Så det er ikke Illuminati. Det er altseende øye. Ja. Altså dette her, frimurer... dere kan spørre meg etterpå. Men det er frimurersk symbol. Jeg kan forklare mer etterpå. Men om du hørte på meg da, han som ikke kom inn i frimurerne, han startet sin egen klubb. Ja, fordi det var for dyrt, sa du. Ja, og da lagde han sikkert det samme da. Og det er sikkert det der øyet... Og trekanten og alt mulig. Hvor mye ligger det på, Dana, for å være med i frimurlosjen? Er det ikke lov å si?
Jo, men det forskjellig pris etter hvilken grad du skal opp i. Høyeste? Det har jeg ikke peiling på. Jeg, skal vi ta frimursnakket nå, eller? Så er vi ferdige med det, eller? Ja, vi jo kommet inn på det, så ja, hvorfor ikke? Ok, gutter. Frimureri, det ikke så skummelt som dere skal ha det til, men hva slags forbindelser tenker dere på, eller hva tenker dere på når dere, når jeg sier jeg frimurer? Martin, hva tenker du? At du med i en runkeklubb med gamle menn i dress og Chesterfield-salong. Mm. Der jeg. Ove, hva tenker du? Det samme som meg. Ja. Runkeklubb i Chesterfield-sofa. Ja. Ja, det det du forbinder. Ja, en runkeklubb. Ja. Jeg tenker sånn nettverksbygging er blant topp til, eller alle, i alle yrkesgrupper og gjenger. Kommer du og skal være liksom... Det er jo mest politi og prester som er i der. Ja. Også Daniel da. Kjekt å kjenne en prest. Runkeklubb. Neida. Dere har alle feil. Og er det ikke runkeklubb med Chesterfield? Det er ikke runkeklubb. Men Chesterfield, du ikke veldig langt ifra. Frimurer er en virksomhet som foregår i de sammenslutninger man kan kalle en frimurelosj. Losj var bygninger som de håndverkerne før samles i og sov i, og der gjorde de aktiviteter, og de lagde en klubb da. Norske frimureriet stammer fra den svenske frimureriet, og vi har litt annerledes oppsett enn opprinnelige skotske i grader og hvordan vi gjennomfører ting. Det bygger på esoteriske læresystem, altså bilder, symboler, ergo, trekanten, øye, mørtelspaden og sånne ting. Det har med symboler å gjøre. Og grunntanken i arbeidet, det er å bli et bedre menneske ved å utvikle egen etikk og moral. Så det egentlig en sånn, jeg liker å kalle det livets skole. Livets harde skole, står det på Facebook-profilen din? Nei, det gjorde det før, men det var bare på mors skyld, for det kjempemorsomt å skrive. De Illuminati har jo den pyramiden de må. Og det øyet over pyramiden, det skal... symboliserer forkjærlighet for overvåkning. Nå er du inne på konspirasjonsteorier igjen. Altså, er ikke det vi er, da? Men det er jo esoterisk... Det var det episoden skulle ha. Lære. Ja. Hva du kaller det ordet? Esoterisk. Kan du forklare det ordet? Esoterisk betyr at du lærer bilder og koder. Har du sett Da Vinci-koden? Ja. Det er en esoterisk roman. Altså, det er mye skjulte beskjeder i boka. Ja vel. Og som frimurer så er det kjempemorsomt å lese den boka. Og der kommer vi inn på en annen ting. Jeg er bare første grad av 10 i Norge. Så du betaler altså 1200 kroner for å være med? Ja, det er vel noe sånt når jeg får første grad. I året eller måneden? Det er i året. Ja. Men kan vi si det at jeg hadde jo lyst til å være med der jeg også. Ja. Og så fikk jeg beskjed om at da måtte jeg spørre frøkene om det var greit for henne. Ja, det stemmer. Og det var det ikke. For jeg har jo en del å henge fingeren i fra før. Så, og da er det ikke greit å få bli med der. Nei, det stemmer. Ja. Det skal være greit for partneren at du er med. Da hører du ditt med å si ja, liksom. Ja, og du må ha tid til det. Eller i teorien tid til det. For det handler veldig mye om egenstudie. Altså, som jeg sa, du lærer egen moral og etikk. Så det er basically det du lærer i losjen. Men hvordan man gjør ting når man kommer inn under selve messa, da, for å kalle det det. Det er det som er hemmelig. For det er ritualer som er så gamle og som helst ikke skal ut av verden. Selvfølgelig, hvis du googler, du finner det. Det er ingen problem. Jeg skal google det. Altså, vi trenger ikke google, vi har jo deg. Ja, men jeg kommer ikke til å fortelle, for da kan jeg bli kastet ut av frimurerne. Men du fortalte oss at vi kunne google det nå, da. Ja, men jeg sier jo ikke hva vi gjør for noe. Men det er lett googling, så finner du det. Men det ødelegger moroa, fordi det er ritualene som er morsomt. Ja. Så. Lærer noe? Blir hun utviklet som menneske? Ja, derfor runkeklubb.
helt riktig. Men det var jo overnatting og sånn på de her losjene rundt omkring. I Chesterfielden? Ja, i Chesterfielden. Det er lett å vaske. Ja. Men du må også være veldig glad i geiteblod. For du må jo drikke 3 liter. Har ikke noe forhold til geiteblod? Nei, du må drikke 3 liter da, hver gang. Ja, nei, jeg bare tuller. Bare selvfølgelig er det ikke det. Det er mange som spør meg. Må du drikke geiteblod? Hvor har du hørt det? Men det er noen som forbinder... Altså nå jeg snakker jo om Illuminati, det er jo samme greiene på en måte da. Og der var det snakk om at de var litt sånne satanister, for det hvis du har sett den gamle Starbucks-logoen, så er det en havfrue, ikke sant? Eller en sånn havmannfrue. Ja, som vel. Og hvis man snur den opp ned, se på den her, Ove. Havmann. Ja, Vestfall, det er jo jævelen. Ser du det? Så er det en sånn geitebok med horn. Oi. Nei, vi trenger ikke å se videre på det. Skal vi vise? Nei, men vi viser det på YouTube. Ja. For det er en veldig god podcast. Ja, og Starbucks, det var sånn, det var liksom det at de skulle ta over alt, og det er jo det som er planen bak Illuminati og alt sånn da. Konspirasjon. De skal ta over alt, og det, ja. Skal jeg knuse... Hvordan synes du det går? Ja, hvordan synes du det går? Det går bra det. Jeg skal bare knuse litt mer, fordi på Wikipedia så står det veldig fint om frimureri, og der står det, det spekuleres i om medlemskap benyttes til springbrett i næringslivet. Mm-hmm. Det var det du spurte om, ikke sant? Eller var det, jo, det var du som sa det, Martin. La oss si det. Men vi har en frimureordning, eller en bok, en lov. Og i den så står det annet kapittel. En frimurers plikter mot ordenen, paragraf 20. Ingen frimurer må benytte seg av sin stilling i ordenen til å søke og skaffe seg personlig fordel eller ved å henvise til broderskapet for å oppnå en begunstigelse. Like som ingen frimurer urettmessig må begunstige en annen frimurer. Aha, så du kan ikke det med andre ord? Nei. Men det skjer for det. Men det skjer for det. Nei, det skjer ikke jo, for det. Hvor er konspirasjonen bak det her? Ja. Ikke hvem her og hvem altså, her, altså. Historisk... Altså, man setter som frimurer og mener at det her ikke skjer, men vi vet jo at det skjer. Ja. Historisk har frimureri i flere århundre vært også assosiert med overklassen, eliten, adelen og kongehusene. I dag speiler medlemmene langt større grad den mannlige befolkningen som helhet. I Norge innehar medlemmene rundt 1500 ulike yrkesgrupper. Oi. Ja. Så jeg har, i losjen min så er det alt fra butikkansatte til direktører for diverse selskaper. Men det er jo litt sånn kameraderi der at de gjør hverandre tjenester og får litt toppjobber her det og der og sånn. Det er akkurat som skjeggklubben når vi sitter i Chesterfieldene og etter taffel, det er middag etter vi har gjort ritualene, så er det alltid middag. Er det inkludert i 1200 kroner, eller? Nei, det betaler ekstra der. Å, hei. Men da sitter vi og drikker kaffe. Jeg har spist mat, og så sitter vi og drikker kaffe. Og da er det akkurat som skjeggklubben, og det er her det kommer inn. Det er ikke lov til å snakke om politikk. Det er ikke lov til å snakke om religion. Og det er ikke lov til å snakke om hva du driver med og liksom lage sånne dealer da. Vi har jo ikke den deal-greia. Den har vi ikke i skjeggklubben. Men politikk og religion skal ikke diskuteres i skjeggklubben, hvis jeg ikke husker helt feil. Det er sant det. Så jeg tror det er noen som egentlig er frimurere her uten at de egentlig vil innrømme det, Morten. Det kan være. Ja. Jeg tror det, ja. Det er hysj. Ja. For det er farlig å si. For da dreper de deg. Oi. Ja. Vi snakker om konspirasjonsteori her, gjør vi ikke det? Jo, vi gjør det. Vi gjør det. Men Morten, hva hadde du som konspirasjonsteori? Jeg har mange. Du som har forberedt deg. Ja, vi havna rett på den jeg ikke hadde forberedt meg ja, på. Ja, ok, men ta en du har forberedt på da! Ja. Vi snakket litt om den Titanic i sted. Ja. Det var jeg interessert. Og du sa det. Men er det noen konspirasjonsteorier om det? Ja. Visst søren er det det, nei, Daniel? Nei, tror du? Yes, om det så er. Nå er jeg oppriktig nysgjerrig. Ja, hele Titanic, den krasjen, det er en forsikringssvindel. Nei. Fordi det selskapet, de lagde 3 båter, ganske like båter. Nå husker jeg ikke helt hva de het. Det var vel... Olympic, ja. Og så var det Britannic. Ja, og så Titanic. Skjedde, og det som skjedde, det var at Olympic, før Titanic gikk ut, så var det involvert i en kollisjon.
Så du fikk en sånn kollisjon. Kollisjon, en ganske svær ripe da. Kom politiet. Ja. Og han Sorry. Morten, du rett før en streik kommer din vei her. Ja, og så var det, det var jo mye businessfolk og sånt som skulle på Titanic. Ja, det har vi sett i den filmen. Ja, han Astor og masse sånne, og Leonardo DiCaprio og sånt. Han en av verdens rikeste! Ok. Og han ene, han en stor businesskar da, han het JP Morgan. JPEG! Sorry. Nå går den klart. Ja, John Piermont Morgan. Og han var en av mannene bak denne forsikringsplanen. Han var mannen bak? Ja. Var en av mannen? Ja, og han var sånn der superbankmann og sånn da. Mye penger og sånt, sannsynligvis. Jævlig mye penger. Ja. Og han, skjønner du, han var ikke med på turen. Han skulle egentlig være med på den turen. Så planen... Han tappte det i en omgang poker mot Leonardo DiCaprio. Ja. Eller Jack. Hva heter han? Jack. Ja, hva heter han til henne? Nei, det husker du. Google det. Det må du google. Mens Morten leiter deg. Ja. Det er tre, ja. Nei, ta det dere gutter. En. Ja. Sorry, Morten. Ja. Jeg må gi deg en strike, fordi dette her går ikke. Nei. Nei. Nå skriver vi opp igjen der. Jack Ove. Dawson. Bra, ikke jeg har forberedt meg i dag. Nei, men du rakk opp hånda di i sted, men var det noe du skulle si? Det var om Titanic. Nei. Nei, ok. Var det helt jeg sett sånn litt grann. Er det for at jeg er litt stiv i armen? Jeg synes du hadde en sånn, jeg vil si noe. Nei, men det kan hende. Du må se på kamera etterpå. Ja, det skal jeg gjøre. Oi, hva var det? Det var Morten en gang til, det. Det var en som dunka. Ja, det er greit. Nei, det var ikke meg. Ja, men du knitter deg med papir. Da var det Ove. Nei, dunka du? Nei. Ingen som dunka. Ta det på kamera, du. Så. Ja, jeg skal ta det på post. Post. Morten, har du forberedt noe i det hele tatt? Ja. Eller er det bare en konspirasjonsteori du kom med? Ja, det er jo det, da. Det er jo det. Men kan vi ikke høre ferdig den Titanic-historien? Jeg ble litt greit. Ja, jeg ble dette ut noe så voldsomt. Ja, det var fordi vi begynte å mobbe deg, og det beklager vi. Du snakket om J.P. og en veldig rik mann. Som spilte poker med Jack Dawson. Nei, det strykte jeg. Ok. Faen! Nei! Det var meg i slag. Det var det, ja. Men jeg lurer på hva selve teorien er, Morten. Start på nytt, Morten. Ja, nei, ta en annen. Ok, chemtrails. Ja. Chemtrails. Chemtrails. Ja. Det høres ut som Ove har lest seg. Jeg har ikke lest det opp, men jeg har da venner, bekjente, som tror på det her. Ja, ok, men nå må du fortelle, hva er chemtrails? Det er da at når flyene driver og flyger og slipper ut sånne her... Exus. Stripa etter flyet. Ja. Stripa etter flyet. Det er da de må syre ozonlaget, eller slippe ut tankestoffer som gjør at da de her store herrene kan manipulere oss. Okay. Med gass? Med gass. Ja, ja vel. Det står på Wikipedia at chemtrails... Chemtrails? Kommer fra jetfly som inneholder farlige kjemiske eller biologiske stoffer, og som ulike myndigheter bevisst sprøyter over himmelen av årsaker som blir holdt hemmelig i offentligheten. Det er helt merkelig. Vet du at tett på 8% av, av oss tror at norske myndigheter har et hemmelig chemtrails-program? Nå lever jeg av mange folk her. Ser du den Inka-posten her? Hvis du bare snur litt av den, så står det Jarle. Men altså, faen, skal det bare liksom gå an? Nei, den påvirker klima, og gjerne man skal kontrollere befolkningen. Men hvis den påvirker klima, hvorfor skal vi da ha det som heter, hva heter det? Klima... Klimaavgifter? Nei! Hvorfor skal vi betale? Det er derfor vi må betale klimaavgifter. Det er alle de her jævla chemtrailsene. Men at et fly flyr er jo ikke noe hemmelighet at det ikke er helt er bra for klima. Det er stripa bak, for det er bevis. Men det er jo Exus! Ja. Det er ikke det. Nei, det er ikke det heller. Det er kjemikalier fra myndighetene, mann. Fy faen. Er det mulig? Men altså, det er jo...
I mitt hode da, så det jo veldig sjukt å tro noe sånt. Ja. Det en rekke nettsteder som omtaler chemtrails, som observerer flyaktivitet og legger ut egne fotografier av mistenkelige kondensstriper. I følge disse sporene på himmelen kan de danne nøyaktige rutemønstre såvel som tilfeldige striper. Forestillingen om at den uvitende befolkningen utsetter for farlig utslipp fra fly har spredt seg over store deler av verden, også til enkelte grupper og enkeltpersoner i Norge. Offentlige kontorer har flere steder mottatt forespørsler fra engstelige som krever en forklaring på aktiviteten og fenomenet. Dette gjelder i Norge. Og chemtrails, eller hva heter det på norsk? Kjemikaliespor, tror jeg det heter på norsk. Ja. Det begynte på 90-tallet, leste jeg her. Ja, teorien oppstod i USA på slutten av 1990-årene. Slutten av 1990-årene. Ja vel. Så kan du se hvor stor den bevegelsen kommer til å være om 50 år? Det er helt sykt. Men altså, som jeg sa i sted, de styrer klima. Men du har det her med klimaforandringer og... Vi må redde klima. Hvorfor gjør de ikke det når de holder på å fly oppi der og plutselig? Eller er det en konspirasjonsserie at vi har klimaforandringer? Er det for tidlig å si at Gjerdrum raset ligger farlig nær Gardermoen? At kanskje det er noen som har tuklet med det der? Ja, kanskje det. Ja, kanskje det er det som er årsaken? Det er kanskje litt tidlig å si det. Det var litt tidlig. Morten? Ja? Er du... Nå jeg klar. Ja, så bra. Og vet du hva? Nå har jeg lest meg opp litt, for det var jævlig mye jeg har skrivet. Ja, hva kan du igjen fortelle om chemtrails? Nei, ingenting. Nei? Men, det der jeg sa Titanic da. Titanic. Ok, forsikringsvindel. Jack Dawson. J.P. Morgan. Ja, okay, husk det. Ja, okay. J.P. Morgan? Ja, de hadde Olympic, Britannic og Titanic. Tre skip. Ja. Olympic krasja og fikk et skikkelig skrogskade. Men de fikk ikke igjen på forsikringen på den båten, siden det var Olympic sin feil. Skjønner? Oh, ja. Da J.P. Morgan bytta de båtene, sånn at han skulle senke Titanic for å få forsikring på Titanic. Ikke sant? Og gjorde han det rett og slett? Han gjorde det rett og slett. Men det var ikke meningen at båten skulle synke, fordi J.P. Morgan hadde også en annen båt, som het Californian eller et eller annet, som lå klar, den lå klar ute i Atlanterhavet, med 3000 ullpledd. Og den var helt tom for folk. Og den var eid av J.P. Morgan. Ja, og den skulle redde de folka som sank med Titanic. Men det klarte ikke. De kom for sent, for det var noen navigasjonsfeil. Det var russerne og GPS. Russerne, vet du. Ja. Men mener de da at kapteinen på Titanic kjørte den der balja rett i isfjellet, med vilje? Ja. Og så... Ufint, han. Ja, og han J.P. Morgan skulle jo egentlig vært med på båten, men han ble ikke med, og så hadde han tatt med seg noen sånne verdifulle statuer og sånt. De hadde den tatt ut av båten før Titanic kjørte. Mm. Og de Astor og alle de, husker ikke navnet, det var sånne businessfolk som... De gjorde at han ikke fikk inn en avtale med en bank, altså J.P. Morgan. Det er en stor bank. Det er en kjent bank. Så han ville kvitte seg med konkurrentene. Ja. Og hvis den ser litt sånn der dokumentarer og sånn, så ser du at de filmer jo Titanic. Da, ja, nede i sjøen. Jeg trodde du ventet i 1998. Ja. Og da, my heart will go on. Ja, ja. Og da ser du at liksom vinduene stemmer ikke overens med Titanic. Å, fy faen, liksom, men nå er det konspirasjonen. Men det er på en annen enn igjen da. Å, come back! Ja, Jack! Come back! Men det er ganske sånn, han J.P. Morgan, det er en slu jævel, ass. Ja, tydeligvis. Dreper masse folk, liksom. Ja, for å få penger. Og for å få lage en film. Ja, ja. Si god film. Min type humor. Jævlig lang, men helt dårlig. Han hadde billett til båten, men han var ikke med. Nei, han tatt med pokerspill til Jack Dawson. Ja. Come back! Sånn, nå er jeg ferdig. Er du ferdig, Morten?
Ja, jeg ferdig, altså. Ok, men har du flere konspirasjonsteorier? Jeg føler meg som Titanic. Ja. Synkende. Hele podcasten er Titanic akkurat nå, faktisk. Ja. Altså, jeg, iceberg, ja, straight ahead! Ja. Altså, om vi får mer enn en toer på raten på denne podcasten her, ja, denne episoden her. Blir jeg imponert. Da blir jeg imponert. Ja. Har du flere konspirasjonsteorier? Absolutt. Bra, fordi nå skal vi ha test av produkten. Men kan vi knytte sponsorer opp til denne episoden her? Ja, det kan vi. Det er jo skipsvrak deluxe. Men sponsa Color Line. Ja. Nå kommer da ukens... Du, vet dere hva? Nei, for det. Han driver og sier at den er frimurer, ikke sant? Ja. Ja, han vil ødelegge den episoden her, for han vil ikke ha noe med at det er Her kommer introen til produktet. Han vil ha den alene. Ukens produkttest. Ja, Morten. Ja, du tar på dagens produkt. Ja, og klissvåt. Ja, jeg har nettopp hatt den i dusjen. Ja. Så, du har testet den? Ja, jeg har testet den. Har ikke du? Ja, ja, men i dag? Nå? Ja, ja, nå. Jeg kommer jo fra ganske støvete. Vi har med det her frittsparkel... Og sånt, det gjør jo, det er mye støv i dritten. Og så har vi ikke akkurat fått dusja og holdt på, for det er ikke mye vanntrykk der oppe for det. Ja. Morten ville at vi skulle holde det veldig low-key, og så kan heller folk se testen på YouTube. Ja, men det skal nå, altså, jeg brukte den i dag i dusjen. Den og en såpe. Og det var jævlig tørt før jeg gikk i dusjen, men nå er det... Perfekt skjegg igjen. Ja, så du vannet skjegget også? Ja, ja. Det ble vått etterhvert. Det ble vått. Man lukter godt, ja. Men vi har jo tester om det her på YouTube. Ja, og hvor er linken til testen, de som ser på YouTube? Han kommer rullende over her. Hei! Er ikke rullende, det gjør han ikke. Hæ? Det sa du sist gang! Nei, ikke rullende, men han kommer over deg. Han står stille der. Ja. Men dette blir veldig god podcast. Ja. Det er jo en god podcast i utgangspunktet, dette her. Det lukter godt, men vi kan godt si hvordan produktet er, da. Ja, det er en skjeggbalsam. Mm. Fra? Fra For Beards. Fra, hva er det der? Beardsley. Beardsley, er det det heter? Ja. Det står Beardsley Ultra Conditioner. Especially formulated for beards. Hvor kan du kjøpe den? Barbershop.no. Og? Kode? Pass. Skjeggpod. Stemmer det. Så det kommer jo opp på skjermen der, ikke da? Jo, ja. Hvor mange prosent? Ok, jeg skulle til å spørre. Ja, men jeg synes... Hæ? 10%. 10% rabatt. Veldig bra. Hvis du kjøper for 1000 kroner, hvor mange penger får du rabatt da, Daniel? Du kjøper 100 kroner! Oi! Du klarte det faktisk ikke, du. Gutter, jeg er veldig spent på en ting. Hvem er jeg? Jeg har blitt mobba for den her. Ja, gutter, da spiser vi ørene. Da. Skal jeg skrive opp igjen da? Hva, det må du. Hva, ja, skal vi se. Jeg skal bare gjøre litt sånn. Sånn. Da spiller vi nummer 5 av Hvem er jeg? Jeg har alltid drømt om å spille klassisk fiolin. Men mine foreldre mente det ikke var noe for meg. Denne drømmen... Nei, den har vi hatt før! Strike! Helvete, altså! Er det strike på meg nå? Fordi jeg ikke har gjort jobben min? Det gjør jeg. Ordentlig på noe, jeg. Ja, vel litt da. Sånn, Daniel. Sånn. Beklager, gutta. Da prøver vi... Episode 6 av Hvem er jeg? Når jeg var 16, så sugde jeg bensin ut av alle bilene i nabolaget for å ha bensin til mopeden min.
Jeg kjøpte ikke en dråpe bensin på 2 år. Ble tatt den dagen jeg fylte 18 og fikk lappen. Var på konfirmasjonsleir og måtte tisse. Mens jeg står bak busken og gjør mitt, så hører jeg det kommer 2 jenter gående. Jeg får dårlig tid, tisser på skoene mine og klarer å sette topphaten fast i lydlåsen. Det var 2 timer kjøring sammen med kateketen ned til legevakten. Lengste 2 timer i mitt liv. Jeg stjal en gang en motorsykkel på 30 sekunder og klarte å kjøre fra Oslo til Sverige på 1 time. Jeg har gått 4 år på poledance-kurs. Kjenner det til noe jeg kunne tenkt meg å begynne med? Veldig god trening. Jeg hadde innsamling på barneskolen til Redd Barna. Fikk inn nesten 1500 kroner og fant ut at jeg var jo rimelig redd for ikke å ha noe god i snøen. Hvem er jeg? Ok, oi, her var det mye, mye snacks. Det var mye Ove her. Veldig mye Ove. 16 år, sugde bensin. Tok da 2 år uten å betale bensinen selv. Skal vi se. Komfleir, tisse. Tissen i sippen. 2 timer kjøretur med kateketen. Hva er en kateket? Det er han som leder en menighet. Dette kunne du veldig mye av. Det er det, ja. Ja, det er gammel tensinger, vet du. Stjal motorsykkel, kjørte på 30 sekunder, kjørte Oslo-Sverige på 1 time, og sist, nei, 4 år poledance-kurs, vil begynne igjen fordi det er god trening. 4 år, det er kurs. Innsamling, 1500 kroner, og så fikk jeg ikke med meg hva som skjedde for noe. Det var redd, han fant ut at han var redd barn selv. Så det hørte ikke. Det er tromme, er ikke det? Ja. Ok, det er ikke den siste, det vet jeg. Men Ove, du sugde bensin som 16-årig. Jeg mistenker at Morten har gjort det, jeg skjønner opp i Hønefoss. Men jeg tenkte det var Ove, men jeg tror ikke det var bensin han sugde. Hva tror du det var han sugde? Jeg tror det er Daniel som har satt topphatten fast i... Det tror jeg også. Ja, for det kunne du mye om. Ja, og Captain Kate, jeg aner ikke hva det er. Og Daniel bare, jo, tensing skjønner du. Ja, ja. Men jeg går for Morten og sugt bensin, så det tror jeg man gjør på Hønefoss. Har du topphatt lenger? Nei. Ikke nå, nei, du hadde topphatt da. Ja. Du var jo 14 år gammel, ja. Er man ikke da? Nå begynner også beviser. Er det derfor du fjernet topphatten, kanskje? Yrkeskade. Yrkeskade. Nei, jeg står på Morten sokke bensin. Ja, jeg har Ove sokke bensin. Nei, jeg har topphatten, ja. Nei, vet du hva? Jeg endrer. Ove har stjert motorsykkel og kjørt Oslo-Sverige en time. Ja, det kunne også vært. Oslo-Sverige en time, da skulle du ha snittfart på 200, liksom. Ja, og dette er sikkert gamle dager før den 100. Men i gamle, ja, og da er det vanskeligere. Ja, og da er det fotboks, da. Det er for fort, mener jeg. Nei, det er for fort. Nei, kanskje han skryter på seg. Jo, regne ut snitt, men Oslo-Sverige, der du kan jo kjøre 2 meter over grensa og være i Sverige, da. Det er jo bare til Svinesund. Men Martin? Ja? Hvordan er pole dance-kunnskapene dine? Nei, har du sett meg full? Du har jo det. Ja, jeg tror egentlig det Martin har vært på pole dance. Har en liten følelse. Du kunne ha pole dance, sa du? Jeg har kropp til det i hvert fall. Det er egentlig litt deilig å ikke få skylda for alt. Ja, du har fått det, men det kan ikke være deg alltid. Så. Men jeg gir deg skylda, altså. Jeg tror du i hvert fall har... kjørt sykkel, og du har stjert bensin. Sugd. Så jeg har liksom gjort begge deler? Ja. Du var jo den som sugde. Du sugde? I hele Brønnøysund. Så det er du som måtte stjerle den bensinen, greia. Nei, vet du hva? Daniel, det er deg. Det er deg. Hva er det med meg, ja? Det er deg, det. Jeg satt fast knoppen. Yes. Kan den skyldige tre frem? Jo da, jeg har stjert sykkel. Ja, det var det, ja. I faen. Det var nesten halvveis til Stockholm når det var gått en time. Stockholm? Og da... Nei, til Göteborg. Ja. Og da... Det var faktisk... før det ble 4-feltsvei hele veien. Ja, ja, det var det vi snakket om. Da var det veldig svunget til vei. Ja. Og 60 og litt 80 og sånn.
bortover der. Hmm. Ja. Hva er det, den der levetiden på sånn krim... Er det 30 år? Jeg ganske, foreldrelse? Ja, det nevnte jeg. Eller du ble kanskje tatt? Nei, jeg var ikke det. Brukte 30 sekunder på å se den nå? Ja. Ja. Imponerende. Det er ikke så imponerende. Var ikke første gangen det jeg sier? Det snakker vi ikke om. Nei, det er ingen grei. For jeg trodde først at det her var, når jeg hørte stjæling motor, så tenkte jeg, for jeg vet ikke om jeg skal stå frem med det, men jeg stjælte mopeder som liten. Du gjorde det? Ja, litt sånn 14-15 år. Ja, ja. Leverte ned på Liestranda, til en vietnamesisk gjeng der borte. Åja, du tjente penger på det, var jobben din dette her? Ja, ja, tjente 500 kroner per sykkel. Yrkeskriminell? Ja, 500 kroner per sykkel. Vanlig moped. Skulle jeg krimpodden med på de motorsyklene? Ja, det regner jeg med at du gjorde. Det noen spennstige historier, altså. Lensmann i Sande hører dette her, vet du? Ja. Det er ikke så nøye, det er men dere, foreldret. Er vi egentlig i Sande? Da passer det bra med den, da. Morten, yes. Du driver jo konspirerer. Ja, jeg gjør det. Og jeg har med, det er jo den mest kjente i hele verden, kanskje. Oi. Og det er jo månelandingen. Ja, ja. Veldig bra, Morten! Ja. Og der var jo... altså, USA og Sovjetunionen hadde jo et vanvittig kappløp om hvem som nådde månen først. Mm-hmm. Så, og Sovjetunionen var oppe der de også. Og derfor er det mange som mener at USA har lagd film om det her. Ja, de ditt brukt, studio. Ja, og de har brukt han Stanley Kubrick, han som har lagd Ondskapens Hotell og den der 2001... Odyssey. Ja, Space Odyssey. Og de skal ha filmet på... How can I do that, Dave? Ja. Hvis dere har... Men vet du hva? Og han har lagt inn noen sånne, der, sånne små hint i Ondskapens hotell da. Oi! Og det er, ja nå, jeg har ikke foran meg, men Nei. Det er at på den genseren til han lille guttungen, så står det Apollo 11. Hæ? Ja da. Nei, nå skal jeg google. Ja, gjør det. Hva skal jeg google da? Little Kid? Ja, han Danny. Han der Little Red Ram. Kid. Danny Sweater. Ja. God radio-underholdning. Ja, nå fikk jeg veldig mange barn her. Det likte ikke jeg. Der ja, skal vi se. Ja, det står Apollo, USA! Jeg ser ikke noe 11 da, men... Jo da. Ok. Og han... Vi kan legge ut skjermdumpa dette her. Han Jack Nicholson, han sier jo når han er på det mest gærne da, så sier han... All work and no play makes Jack a dull boy. Ja. Han sier det hele tiden. All work, og hvis du tar all, altså A-L-L, så blir det Apollo 1-1, ikke sant? Så blir det Apollo 11, work and no play, ja, makes Jack a dull boy. Det er mye sånn. Fader, altså, her har han gått dypt innere. Ja. Og i tillegg så er det noe sånn hotellromnummer og sånn, for det, ja, det er... Hotellromnummeret er samme som avstanden herfra til månen da. Og han Stanley Kubrick, han bytta, han fikk, hadde først ett hotellromnummer, og så bytta han til det, for det var mest nære der. Spesielt. Ja. Og så, ja, det er masse, det er jo, for grunnen til at de mener at det er filmet, er at det er flere skygger, eller de er ikke parallelle da, og det skulle de jo vært, for det er jo bare sola som er lyskilden. La oss si den er bak, da skulle jo skyggen vært foran. Men er det ikke, har de ikke headlights på den der raketten de dro opp med da? Nei. Nå skal jo ikke du ødelegge alle teoriene. Nei, beklager. Men de hadde jo minimalt med strøm. Ja, ikke bare det, men USA lå jo egentlig bakpå i romkappløpet. Hva sa du? USA. Derfor de måtte lage den filmen. Ja. Og det sies jo at det er de der lyskasterne i studio som gjør at det blir skygger. Og at hun bare har gått i sakte film. For hvis du spoler sånn to ganger et eller annet i hastighet, så ser det ut som den går helt vanlig. Er det ikke dobbelt graviditet? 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 Ja, dobbel graviditet? Gravitasjon på jorda. Nei, nå er jeg ute og konspirerer selv. Også på en av de steina da, en av de månesteinene som er der, så er det en helt tydelig C. Som er nesten som er skrivet inn da. Så du mener at det er en Kubrick? Rekvisitt. Åja, jeg trodde du skulle stemme Kubrick. Det kan vi godt gå ned i steinrøysa nede ved vannet her, og så skal jeg finne noen bokstaver til det, altså, som naturen har laget selv. Det ordner seg det. Og så er det ikke stjerner på bildene. Det skulle jo vært der. Ja. Og så har jeg sett på James Bond.
Har du sett på James Bond? Ja, der kjører James Bond rett inn på setet når de spiller inn månlandingen. Gjør hun det? Ja, det, jeg husker ikke hvilken film det er. Moonraker da? Det er det. Ja, det er Moonraker. James Bond er favorittfilmen min. Nei, det er ikke det. Og så har du jo det der flagget da, som, som veier i vinden og sånn, og det er jo ikke noe vind opp på månen. Vet de at det ikke er vind opp på månen? Det vet jeg. Ja, de har jo vært. Nei, det er det da. Åja. Aha. Ja. Mindfuck. Men det, akkurat det flagget da, og så er det jo sånne der motbeviser igjen da, som er ganske bra dem også. Det kan være at han har, hvis han har justert flagget litt, så det... Flagget vajer jo når du slenger på det, og det tar lenger ned tid før det detter ned. Ja, selvfølgelig gjør jeg det. Jeg har sett dokumentar om Apollo 11. Med Tom Hanks? Nei, det var 13. Ja. og da viser det seg at de har en ståltråd i bunnen av det flagget. Ja. Fordi ellers ville det ikke stått opp. Ja. Og de tok det med i siste liten. De visste ikke om de skulle ha med eller ikke. Det var en interessant dokumentar. Jeg husker ikke hva jeg sånn, men det var en veldig interessant dokumentar. Buzz Aldrin er forresten verdens kuleste fyr. Han er konspirasjonsteoretiker selv. Ja vel. Har du hengt mye med han? Nei, det har jeg ikke, men jeg har sett den på TV. Og så har jeg sett på National Geographic på det der Aliens, eller hva det heter for noe. Alt har med aliens å gjøre. Han der med det der skittende håret. It was aliens. Buzz Aldrin er vist veldig sånn konspirasjon at det er aliens og Chihuahua. Ok. For det er mange som sier, fordi... under månelandingen så var det sånn rett meg hvis jeg er feil, men det var sånn 20 minutter hvor folk ikke fikk se, og da sier de at den var å fiske noe fra et romfartøy som hadde krasjlandet på månen. Det var egentlig det som var oppdraget. Ja, ja. Spennende. Ja, det var når de var bakom månen. Ja, kanskje ja. Det var det. Og så var det jo en del sånn NASA-folk da, som døde. Jeg tror det var før Apollo... Ja, sånn rett etter de alle ned på månen. Ja, det var liksom... Ja, de døde sånne der bilulykker her og der og sånn, og det var en som hadde vært på TV-en og skulle motbevise da, at de konspirasjonsteoriene, og han døde av hjerteinfarkt når han var 42 år, liksom. Oh, lord. Ja, da. Det var tidlig. Ja. Ja. Nei, men så, den kan ha vært filmet. Har du flere? Ja, men ta litt dere. Hva med Simpsons-greiene, hvor de forutser alt som skjer? Ja, det er spennende. Ja, det er litt kult. Simpsons, de har jo... Forutsett 9-11 og alt. Ja, også en som jeg husker veldig godt er Trump. Når han går ned den rulletrappa, stemmer. Så er det en som mister plakaten baken, og Trump vinker, og så er det en video hvor du ser liksom Simpsons. Akkurat det. Og det er akkurat det som skjer. Spennende. Men det kan jo hende de... Nede i Afghanistan, se på Simpsons da. Og så får de ideer. Sånn 9-11 da. Ja, det er sant. Ikke sant? Ja. Du argumenterer bare, godt. Det er en good idea, sier de også. Let's try that. Jeg er så god av det. Ja, vel, eller var det Afghanistan? Eller var det Afghanistan? Vi var det var USA på, selv. Vi var inne på USA. Åja. Oh, men det var CIA. Jo sånn at altså, Bush-familien, de gjorde jo business med... Med han Obama. Obama Laden. Faen heter han da? Bin Laden. Osama. Obama Bin Laden. Ja. Fordi med en gang dagen etter det skjedde, så fløy de jo ut familien deres. Resten av familien til han Bin Laden. De var jo sånn rikmannsfamilie. De var på mye Sverige-tur. Ja, det var det. Kjøpte bacon. Og, ja, og dem... Det er den aller beste! Altså, det er mye konspirasjon rundt der, men det har jeg ikke... Ja. Skal jeg fortelle litt hva Simpsons har predikert og fått rett i? I 2017 så avslutter de... nå er ikke jeg inne i Games of Thrones, men Daenerys Targaryens Big Plot Twist. Er det noen som kjenner det navnet? Fra Game of Thrones. Må ikke spoile hvis folk ikke har sett det. Nei, jeg aner ikke. Nei, men det står ikke hva. Men det står at de forutså, de har da spilt inn en plot twist før. Det kan jo de som lager Game of Thrones ha gjort det selv. Men det er jo bøker der, ikke da?
Jo, men jeg tror det varierer litt fra... Men var det sånn der at de fortsatte etter boka var, bøkene var slutt, så fortsatte de å lage... Du, jeg har ikke perling, jeg har ikke sett den eneste episode av... selv. Game of Thrones. Hvorfor drar du det opp da? Fordi det står her, også The Simpsons also predicted the election of Donald Trump, the discovery of Higgs-Boson equation, and a Lady Gaga performance. Oi, det er også kan med... Lady Gaga ha sett, og det skal jeg lage. Ja, ikke sant? Og Trump, ja det var jo sånn, det var mange som tenkte at han kom til å bli president. Men der det også noen konspirasjonsteorier rundt det der da. Ja. Simpsons forutså også Siegfried og Roy, de der som har den hvite tigeren, vet du. Mm. Den angrep jo han ene, ja. Det forutså dem. Det har de med episode om før det skjedde. Kunne jeg fortalt dem at det kom til å skje også, hvis du har en jævla tiger i flua di? Ikke sant? For det er jo Murphy's Law. Ja. Altså, den går det gærent, så går det gærent. Ja. Og hvis du bare lager tegnefilm om det, så... Ja. Simpsons er også... Husker dere den store hesteskandalen, hvor... Han som pulte hesten oppe i Hønefoss? Nei. det var veldig lokalt. Ja. Det var sau. Nei, det var jo en stund hvor... kjøttmarkedet, det høres veldig feil ut, men kjøttmarkedet erstatta vanlig gris og ku med hest, og ikke fortalt om det, så det ble solgt lasagne som var lagd av hestekjøtt og tjuhai. Det var sikkert godt da. Simpsons forutså dette her, og jeg har et morsomt bilde hvor det står Assorted horse parts, now more testicles. Åh, så deilig. Fra en svær tønne, hvor hun der i kafeteriedama gjør det. Ha. Ja, de har mye. De har mye. De har mye. Ja. Men kan de der reptilene du snakket om... Ja! Det er egentlig litt artig, skjønner du, for det er sinnssykt mange som tror på det der. Det er snakk om 12 millioner amerikanere som tror at reptilene styrer verden. Ja. Og det er ganske mange. Ja, men... Og det er ikke reptiler som i at du ser at det er reptiler. Nei, det er reptiler som går på to bein. Ja, og så lever de under jorda. Ja, for det... Hamskifter det, rett og slett. Ja, ja, ja. Ja, for det er snakk om at du har jo sånne der fullblods- og halvblodsreptiler. Åja, jeg trodde du mente hester. Nei, for halv... Ja, nei. Du snakker om kuk igjen nå. Ja. Du får det her, fra. Nei, det ikke. Sånn funker hjernen min. Vi kan jo ta det fra altså, fra børjan. Fra børjan. Ja, for... Helt i gamle dager, da, for mange tusen år siden, så kom reptilene fra Mars, eller stjernesystemet Draconis. Oi. Og de kom for å hente mineralstoffer, men de ble værende da, på jorda. Og de er avhengige av menns blod og negative følelser. Og negative følelser. Det kommer samtidig, det. Ja, de må. Men egentlig da, så er det... Kanskje ikke lov å si det. Ja, for det egentlig så var det blod da. Men det er mange som mener det er mensblod, så da tok jeg det. Men de reptilene, de må ha mensblod og negative følelser for å overleve og for å holde kontrollen over mennesker. Og får de ikke det der, så får folk se hvem de er da. Og de... Reptilene, de har problemer med å vise menneskelige følelser og fremstår som kalde, kyniske psykopater. Er det sånn? Ja. Ha. Apropos ja. Mens. Og den der fullblods da, det skal være direkte etterkommere av de der reptilene. Altså sånn som George Bush, ikke sant? Sånn som Thorvald Stoltenberg. Oi! Sånn som... Erna. Si Erna. Ja. Erna. Rimihagen også. Rimihagen. Ja vel. Ja. Men de halvblods da, det er bare folk som har parret seg med dem. Ja, Martin. Og, ja, sånn som har blitt vannet ut. Ja, ta den. Det var artig. Ja, det er litt sånn spesielt. Vi er styrt av aliens egentlig. Ja. Men det er de som skal være grunnen til liksom... Alle de verste tingene som har skjedd i verden da. Holocaust og verdenskrigen og sånt. Ja. Men har dere hørt om det som heter Vokes? Nei, nå må du fortelle. Det er de som, altså, alle de som tror på de her konspirasjonsteoriene. Mm-hmm. Som, for de er blitt vekt. Åja, ok. Der kommer det Vokes ifra. Den hørte jeg på den her ene podden i dag. Og det er jo
Så vi snakket om i sted, det veldig mange av de som ser på YouTube og begynner å tro på det de ser på. Ja. Blir overbevist, rett og slett. Og overbevist av YouTube. Ja, og det var derfor jeg startet denne episoden her med «Vær kritisk». Vær så snill, folkens. Vær kritiske. Få lov å tro på det de vil. Det skal få lov å tro på hva de vil, men vær kritisk. Men mener du det samme da, hvis folk leser Bibelen, og så... Vær kritisk. Vær litt kritisk til det. Ja, for hvis du leser Bibelen, særlig i første Mosebok, for eksempel, så står det jo Abraham levde til han ble 3500 år og fikk sønnen, bla bla bla. Altså, det er logisk. Ja. De ble mye gamlere før i tiden. Ja, de ble det. De hadde mindre... Men basically så er det etikk og moral vi snakker om her. Du er usikker med at det gidder å bli 3500 år gammel, altså. Fy faen, det var lei. Ja. Vampyrer også blir det, vet du. Sånn, ja, men de søvner i hvert fall. Ja, de sover en stund. Har du ukens skjeggetips-triks, Morten? Ja, det har jeg. Skal vi prøve det, da? Ja. Ja? Du har den? Ja. Ja, bare, ja, ok. Så du slipper å lete opp? Nei, jeg må finne fram, ja. Finn fram, da. Da har du hele ringeren til å lete den fram. Ukens skjeggtips. Morten? Ja? Take it away! Ja, ok. Denne her... er fra en mann som heter så mye som Espen Sørli. Oh, ja. Espen Sørli, hei, hei Espen. Sørli. Ja. Han spør en barberer. Hvor lang tid tar det å få helskjegg? Kan alle få helskjegg? Og så har han spørt en barberer, ville du klippt skjegget for 100 000 kroner? Men det bare tar jeg bort. Ja. Og finnes det noe produkter som gir bedre skjeggvekst? Har han spurt. Det har vi vært inne på før, føler jeg, i noe ja, skjeggerådet. Det er noe som går igjen ganske mye, og jeg tror det er det folk lurer på, da. Hvor lang er en strek? Men da var det visen svaret. Nå er det en barber som svarer. Ja, kanskje han får litt... Nå kommer svaret fra barberen. Beklager. Og det er en som heter Anton fra Pels Pels Barbers, da, som svarer... Han svarer på svensk, så jeg er litt sånn... Hei, Anton. Hei. Hei, Anton. Hei. Hei, ja. Hei, allihopa. Nå kjører vi. Ja. Er du stødig på svensken? Det er en veldig god podcast, Morten. Ja. Skal jeg lese svensk eller, Morten? Neida. Fullskjegg tar cirka 8-10 måneder. Da har skjegget vekst med cirka 10-15 centimeter. Det varierer så klart fra person til person. Ikke alle kan få fullskjegg. Skjegg er veldig individuelt. Mengde og lengde varierer fra person til person. Og det finnes bare i min kjennskap. Bare ett middel som kan hjelpe hår og skjegg til å gro. Og det heter Minoxidil 5%, og har en viss dokumentert effekt på hårvekst. Men det kan komme en rekke bieffekter. Man skal generelt være skeptisk til produkter som sies å kunne gro hår og skjegg. Og så er den, han svarer jo på den der, for 100 000 kroner, så hadde jeg, jeg gidder ikke å si det. Hadde kløttet og latt det vokse ut igjen. Nei, det er hemmelig. Ja, det er hemmelig. Konspirasjonsteori. Ja, men det her er en barberer da. De fikser på seg hele tiden. Ja, men... Han hadde gjort det for 100 000 kroner. 105. Jævlen. Det er typisk svensker da. Er det det? Ja, vi, ja, vi kan si det sånn. Så takk for svaret. Tusen takk. Anton, var det det han het? Nei. Anton. Takk, Espen. Kalle Anton. Jeg vet ikke hva jeg sa der. Nei. Er det sånn det, ja? Jeg begynner å bli sliten. Skjeggerådet, har vi noen spørsmål der i dag? Ser du på meg? Ja, jeg ser på deg. Og så ser jeg litt på Ove. Ja, jeg har glemt. Ja, vi har alle glemt det. Ja. Ja. Skal vi... Men jeg tror hvis vi går inn og ser på... Skal du gå inn og se mens vi spiller kjenningsmelodien til skjeggerådet? Da prøver vi det. Hører du oss mens vi spiller? Ja, her hører du oss. Ok. Her vi skulle være stille alltid. Ja, stemmer det. Men det er ikke så farlig. Come back! Skjeggerådet! Jeg kan på generell grunnlag si
på vegne av Skjeggerådet. Skjerpings, folkens! Vi kan jo ikke ha Skjeggerådet hvis ikke dere sender inn spørsmål. Jeg blir... Nå trodde jeg vi skulle få kjeft, ja. Men nei, det var lytterne. Nei. Det er lytterne. Ja. Klarer vi å dra... Hei, jeg har en! Oi! Kjær. Den er litt... Altså, vi kan ta denne her. Den ja, bare ta den. Linn Chris, eller er det... Nei, hilsen tastaturtøffing. Ja, tastaturtøffing. Den tok vi når du ikke var her. Ja. Det gjorde jeg, ja. Da har vi ikke den. Da har vi rett og slett ikke Skjeggerådet i dag. Nei. Men det er like greit, for episoden har gått til helvete uansett, så da er det like så greit å bare senke en sånn som Titanic. Ja, nei, men da gir vi opp skjerpingsfolken. Forslag til spørsmål. Jeg har ekstremt skrøllete og tett skjegg som gjør huden under fortørr. Er det noen gode råd for pleie? Nei, den har vi jo tatt. Ja, vi har tatt masse, skjønner jeg. Tror vi bare skal kalle en dag og ja. Ta seg øl og... Ukens solskinshistorie, avslutt. Rett og slett. Ja. Solskinshistorie, den ligger der. Denne her har vi. Den ser jeg. Jeg kom på det akkurat til det jeg skulle skjeggeråd, og så bare, nei, vi har ikke noe skjeggeråd. Åh, det har vært en... Ja. Nei, vi må bli mer forberedt. Historier fra virkeligheten. Ja. Ja, det er ukens solskinshistorie. Den her er også fra Espen Sørli. Oi, hei igjen, Espen. Han har vunnet dobbelt premie i dag. Det er første gangen vi har dobbelt vinner. Og da får du premie fra Pels Barbers og Barbershop.net. Oi, sånn. Hørte du den, ja. Det er jo fantastisk. Ja, så det som er med de som sender inn spørsmål, at dere får premier i posten. Ja. Og det... Og det er ikke tull. Nei, så det er bare å sende inn spørsmål. Mhm. Og hva vinner de? En Kia Sportage? Eller? Nei, det er forskjellig. De vinner som oftest det vi tester. Ja. Og fra nice. Pels, så vinner de noen snacks av noen gavekort, tenker jeg, eller noe sånt. Vi vet ikke, de sender noe kult, men de pleier å være bra på premier. Ja, det er de. Ok, Espen Sørli, han sier det. Sønnen hans skulle flytte til Troms, men han hadde fått seg en ny leilighet. Er dette langt, altså hvor, vet Nei. Vi hvor Espen bor den, eller? Nei, det vet jeg ikke. Får noe inntrykk av hvor langt det er? Han bor rett over fjorden her. Åja, så det er jo jævlig langt da, med andre ord. Yes. Ja. Og han fikk ikke hentet den nøkkelen til leiligheten sin. Så Espen la ut en melding på Skjeggmenn Troms, og der fikk han hjelp til å hente ut den nøkkelen for sønnen. Det var mange som meldte seg. De dro til den leiligheten, hentet nøkkelen til sønnen. Så når sønnen kom med flyet, så var nøkkelen klar og... Til bruk da. Helt fantastisk. Ja, det er bra. Er det klappeverdig? Ja, jeg synes det altså. Veldig bra. Det er det som er fint med klubben, at du får mange, kan få mye hjelp og sånn da. Ja. Fantastisk også. Ja. Med det så runder vi av dagens episode. Jeg vil takke for at du var her i dag, og... Eller vi kutter den. Vi gir ikke å runde en gang. Åja, vi bare kutter den. Du er jo misfornøyd med den, da, du. Ja, ordentlig. Jeg må ordentlig på do. Ja, ja. Det var det resten. Det er derfor jeg blir drit i dag, fordi at du... Ja, det er sikkert. Du må drit hele tiden. Ja. Det er kjent lukt, Øystein. Ja. Ha det bra! Ha det!